edited by Mirby. 对不对啊? 啊你买吃的 但是过分买吃的 所以他要把他弄得好听 来啊,不上 啊你不是不是 他飞,都给他飞,都给他飞 乱乱乱乱 Oh, that was smooth to be. Pretty realistic. Fuck realistic. Hey! Fucker, fucker. Nice. Ehrlich, Nei, jeg vet ikke om jeg skal forklare det, men det er jo du har mye mer grip på, for du drar jo til, liksom. Når du pusher fra deg, så har du ikke like mye, holder du ikke like mye fast, liksom, skjønner du? Jeg klarer på 1-2, jeg klarer på 1-2.